Klokka er, hva mye klokka har blitt? Han har blitt 10. Jeg har spist frokost. Og, unnskyld, jeg driver nå og laster opp videoen som skal ut i morgen. Jeg kan endelig prate om dette her. Men jeg ble tante i går. Ja, det er veldig vanskelig egentlig å bare få hodet til å henge med på at lille gutt faktisk er her, men det er så deilig at Guro og Petter nå har annonsert det, sånn at man kan prate litt om det. Ja, mamma var veldig sånn, ok, vi må vlogge litt, men vi må ikke snakke om det vi snakker om hele tiden ellers. Så vi bare, ja, ok, konsentrer deg, ikke nevn det, ikke nevn det. Men nå vet dere det, så nå kan man liksom snakke litt mer trygt om det da. Jeg og mamma skal en tur til Petter og Guro, eller huset til Petter og Guro, senere i dag, for å gjøre litt i stand til de kommer hjem. Det er ikke 100% sikkert når de kommer hjem enda, men vi skal få lagt på senga og liksom ordne litt sånn at det er klart. Faren til Petter har vært der og måka, så vi driver og forbereder, og vi har en sånn felles WhatsApp-gruppe, sånn at hele familien får alle bilder og alle oppdateringer. Det var en interessant morgen i går, for å si det mildt. Den var nervepirrende, deluxe. Det var noen timer der som var fryktelig lange. Men nå er den her. Så jeg driver og laster opp videoen som skal ut i morgen. Jeg har byttet litt på det, fordi at egentlig på fredag så skulle vi legge ut en video som heter «Hva Guro føler om å føde». Og så fant jeg ut det at egentlig den burde jo nå komme ut så fort som mulig. Med tanke på at Guro har født, hun har planer om å filme en fødehistorievideo som kommer i slutten av mars, tror jeg det er. Så jeg fant ut at denne uka her så har jeg bare byttet på videoene, så den videoen som egentlig skulle ut på onsdag, den blir nå flyttet til fredag, og så legger vi ut hva Guro føler om å føde i morgen, siden hun nå allerede har født. Så tenkte vi at da kan vi like godt gjøre det på den måten. Men internetten her hjemme er jo ikke så kjapt, vet du. Faktisk, for jeg har PC-en til Guro her hjemme nå, sånn at jeg kan redigere vloggen og sånn, og når vloggen er redigert på PC-en til Guro med PowerDirector, så blir filene mindre, og da tar det ikke lang tid å laste dem opp i det hele tatt, da tar det kanskje 25-30 minutter. Og i forhold til liksom de 4 timene jeg bruker til å laste dem opp på Mac-en, så er det egentlig ganske bra. Men sånn sett så er det ikke noe, men disse hovedvideoene er jo nå redigert på Mac-en, mens Guro har dem på boksen sin, men de er jo litt større da. Jeg kunne selvfølgelig kjørt dem gjennom PowerDirector, bare åpnet den i PowerDirector, lagret den, og kanskje det hadde da gått fortere, men det tenkte jeg ikke på. Nå har jeg begynt å laste den opp, så da kan den bare stå der og laste opp mens jeg er å gå tur. Da er jeg klar til å gå tur, jeg skal bare ta på meg jakka. For jakke må man ha. Det har blitt masse snø ute. Det er jo helt vilt. Så jeg har tatt på meg stilongs, tights og denne utebuksa som jeg hadde på meg sist. Og jeg har på meg den tynne varmegenseren som sist. Og så har jeg da den røde genseren her fra Hense Maurits over. Jeg har på meg skjerf som jeg har likt mamma, som er fra Sissi. Lua mi som er fra indiska for mange, mange år siden. Og så skal jeg ha på meg den røde boblejakka utenpå det igjen. Utrolig deilig gåtur. Vi endte opp med å gå, skal vi se, hun hentet meg 10:30,
halv tolv, ja, en times tid, en time, et kvarter, ish. Vi var også en tur innom Fretex, for i dag så gikk vi ved fossen og sånn, og det var utrolig deilig ute, selv om det var en liten utfordring for meg å gå, fordi det er så mye snø, og vi gikk litt nedover og oppover, men det var jo egentlig bare greit også, for da får jeg litt ekstra trening. Jeg merker det at bena mine sier ifra at de har gjort noe i dag, men det er heller ikke farlig, det er bare sånn som kommer til å være. Men det var en utrolig fin tur. Jeg fikk tatt masse bilder som jeg tenkte jeg skulle få lagt ut på Instagram. Jeg har også, når jeg kom hjem, så endte jeg opp med å avbryte den videoen som jeg har lastet opp. Og så har jeg kjørt den gjennom Power Director og lastet den opp på nytt. Og nå går det igjen mye fortere, fordi at han hadde bare gått opp 6% eller noe sånt. Nå på den tiden jeg var borte, så det var fortsatt nesten 3 timer igjen. Og det gadde jeg ikke. Ikke når jeg kan gjøre det på da. Denne måten, for nå er det 20 minutter igjen, og jeg har nettopp satt den på. Vi skal jo hjem til Guro og Petter etterpå og ordne litt der for dem før de kommer hjem en eller annen dag. Men det er fortsatt 4 timer til mamma er ferdig på jobb, så jeg lurer på om jeg skal skifte inn i pysjen igjen. Dere kjenner meg, jeg kan ikke ha på meg klær for lenge av gangen. Så jeg tror kanskje jeg kommer til å nå skifte inn i pysjen, og så slipper jeg liksom sitte i. Jeg tror ikke det her er det jeg skal ha på meg etterpå uansett, for jeg trenger ikke å ha på meg stilongs og varme. Hva er det her heter? Jeg har lyst til å kalle det termotrøye, men jeg vet ikke om det er det det heter. Men jeg trenger ikke å ha på meg det når jeg skal hjelpe mamma å ordne hjemme hos Guro og Petter. Så da har jeg en unnskyldning til å skifte ut av det nå. Lunsjen i dag er litt rester av lasagne fra i går og litt fetaost. Vi har nå vært hos Guro og Petter noen timer og fått gjort det vi skulle her. Lagt på senga og lagt på i vogna og sånn, så ting er klart til de kom hjem. Vi har spist middag her. Vi kjøpte med oss, vi var på Rema og kjøpte noe mat som vi kunne ha til middag, og så har vi spist her fordi Guro og Petter hadde fått melding om at de hadde en blomst som skulle bli levert. Men de visste ikke når han ble levert, så jeg og mamma har sittet nå og ventet på at den resen stod der. Ventet på at den skulle bli levert før vi dro, for jeg har ikke veldig mye greier på blomster, men jeg vil tro at hvis den blomsten skulle stått ute i veldig mange timer, så hadde den jo dødd. Jeg kan ikke forestille meg at den tåler det, så derfor så ventet vi. Men nå er det klart. Vi har fått rydda på kjøkkenet og fått rydda opp det de ikke fikk flytta bort, eller rydda bort før de måtte kjøre av gårde på søndagen. For det ble jo litt plutselig så måtte de dra av gårde da. Så nå venter jeg bare på at mormora skal komme. Du må komme her, mormor, og så må du. Nå kan vi jo snakke om det i vloggen. Ja. Nå trenger vi jo ikke konsentrere oss om at ikke vi kan prate om det. Nei, nå kommer mormor. Ja. Jeg har blitt mormor. Nå har vi blitt mormor og tante til lillegutt, og vi er. Det er så rart, men vi er jo bare helt sånn, ja. Så det er veldig koselig å være her og gjøre stand litt, ja. Til de kommer hjem. Og det er veldig koselig, for vi får bilder, og vi får videoer, og vi får denne uten nosselig. Han er jo bare verdens vakreste. Ja. Sånn er det bare. Det ser også ut som jeg og mamma har matchende antrekk i dag, men mamma ser svart. Ja, men det er nesten. Og min er mørkegrå, men ja da. Men nå begynner temperaturen å bli bra her, ja. Ja. Jeg tror det, men nå, jeg har glemt å skru av den. Nei, men det ordner vi etterpå. Jeg må finne ut hvordan jeg gjør det. Da sier jeg godnatt, folkens. Jeg har tenkt å sette meg ned og se på en film. Jeg har ikke helt bestemt meg hvilken film enda. Jeg driver hele tiden vekse mellom om jeg har lyst til å se på Hamilton. La oss være ærlig, jeg har alltid lyst til å se på Hamilton. Ellers så satt jeg og mamma og så på litt klipp fra Mary Poppins Returns i sted, så jeg fikk lyst til å se på den nå. Så jeg har ikke helt bestemt meg hva jeg kommer til å sette på, men et eller annet film skal jeg sette på. Så derfor så sier jeg god natt og sov godt. Tusen takk for i dag.
Tusen takk for alle hyggelige kommentarene vi har fått på vloggen fra i går. Vi har fått masse kommentarer på Instagram. Vi har fått meldinger på Instagram. Guro tar noen dager nå som ikke hun er veldig aktiv. Men vit at hun ser alle sammen, og at hun setter utrolig stor pris på det. Og så kommer hun sikkert til å takke for det når hun kommer tilbake i vloggene. Men tusen takk for i dag. Håper du har hatt en kjempefin dag. Og så snakkes vi.